Takk for det, dirigenter, venner. Det er en stor dag for meg å stå her i dag. Carl snakket i går om arven etter Jon Alvheim. Siv har snakket om ombudsrollen, hvilke ting vi har fått gjennomslag for i regjering, og hvilke saker vi kan stå her i dag og snakke om, som faktisk kan bli en realitet. Det var med stor begeistring vi siste uke mottok nyheten om at bevilgningen til kommunalt rusarbeid er styrket med 400 millioner. Sammen med andre tiltak så vil jeg faktisk si nå at man har styrket rusfeltet med over 1 milliard kroner. Det er det man kaller handlekraft. Den siste tiden har vi sett diskusjonen i de andre partiene om hvordan man skal styrke rusfeltet. For nå ser det ut som at løsningen er gratis heroin. For meg og mange andre så mener vi det at det er et sidespor. Målet om å redde liv og å forbedre livskvaliteten til den enkelte. Her er det veldig viktig å bruke fornuft. Rusorganisasjonene, brukerorganisasjonene og brukerne selv sier at det man ønsker fokus på er rehabiliteringsdelen og muligheten for å nedtrappe det tradisjonelle LAR-systemet. Slik kan den enkelte få blant annet en rusfri hverdag. Fremskrittspartiet har alltid tatt ombudsrollen på alvor. Derfor har vi to ører og en munn, nettopp fordi at i noen tilfeller er det viktigere å lytte enn å prate. Dette har vi tatt innover oss i Bergen og i Hordaland. Vi har fulgt et prosjekt nøye gjennom Helse Bergen, som går på naltrekson. Vi kaller det heroinvaksinen. Den har den effekten at den blokkerer effekt og suger etter heroin og morfinstoffet. Pasienten som ikke lenger har utbytte av heroin lenger, kan faktisk nå fokusere på andre deler av rehabiliteringen. Dette gir en rusfri hverdag. Vi kunne lese i BA om Kari som ruset seg i 20 år før hun begynte på heroinvaksinen. Det eksisterende LAR, det fungerte ikke for henne. Hun klarte ikke å slutte med narkotika. Hun sier klart til oss politikere, jeg har ikke levd i dag dersom det ikke hadde vært for at jeg fikk delta i dette prosjektet. Derfor har Fremskrittspartiet i Hordaland fremmet en tidsaktuell resolusjon som går nettopp på dette arbeidet. På torsdag reiste jeg og diskuterte saken med Kari Kjønaas Kjos. Overraskende positiv, jeg ble rett og slett overveldet. Jeg gleder meg til å diskutere denne saken sammen med dere kollegaer her i dag. Tusen takk for meg, og ta gjerne kontakt dersom dere lurer på noe. Takk.